Oi, start 65 høyre. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Start 65 høyre. Line 80, 5 høyre, 4 venstre, minus, over krøn, 4 høyre. Ja. 40, 4 venstre, minus. Ja, kom igjen. 30, 1 høyre, 40, 1 høyre, 30, 3 venstre, nyper, 1. Line 100, 5 høyre, pluss. 60, 4 venstre, 4 høyre, 60, 3 høyre, nyper, 2, halvlang, 3 venstre, pluss 4 høyre. Tror jeg du litt langt fram. Nei, litt langt unna, beklager. Nå kommer det 2 langt, tror jeg. 2 høyre, halvlang. Halvlang, så er det 3 venstre, 4 høyre her, vel? 2 her nå. Så er det 60. Til 3 venstre, ja, line 80, ja. 3 høyre, minus, nyper 2, minus, 20, 2 venstre, minus. Ja, det den som kommer her borte. Ja. To venstre. 40, vinkel venstre. 2 høyre, 40. Kort 4 venstre minus, 2 høyre pluss. 30, 3 venstre, 30, 4 høyre, over krønn, nyper 3. Ja. 3 venstre, ja. 4 høyre, 1 høyre, halvlang. 1 høyre nå. Ja. 4 venstre. Ja, ja. Og så ny høyre, en høyre. 60, 3 høyre, ja. Line 80, 1 høyre, LG 3 venstre, 4 høyre, opp 60, 2 høyre over krøn. Det på bakketoppen her borte. Ja. To høyre her. Yes, 40, 2 høyre pluss. 40, 4 venstre, over krøn. 80, 6 høyre, over liten krøn. 4 venstre, 40, krøn, mål.